går vi til backstage-video med Stine. Her ser vi litt problemer. Dette er det som var forsinket filmingen vår. Men jeg står på koreografien, og nå skal jeg vise deg en montasje som jeg ikke vil ha med. Ok, nå skal du vise deg en danser som jeg ikke vil ha med. Herregud! Og det er en danser som dere ikke skal ha med.